gammel pen, så kan vi si en sykkel bøye. Og 55 kilometer har de altså skjønt at de som er energi på noe, har vist det så godt, så bør jeg ikke være høy. Innsiden har den et råd, og de ser opp som de rang kjente under videre. Og så vil jeg ikke at den andre enn er dyrt. Så det er dyrt, og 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 det er dyrt, og